Fel politiet, du ser ganske uskyldig ut. Eller dum. Dum og uskyldig er som regel litt som ny. Hva? Kan ikke jeg bare slutte å snakke? Jeg har en task. Hurra. Man må bare være snill gutt, som vanlig. Men det har vært mye snill gutt. Vet du hva? Orker ikke å være snill gutt. Heng sammen med impasta. Det går fint. Fordi andre kan fikse det der nok en gang. Jeg har alibi fordi at jeg er meg. Og det er greia mi. Å drite litt i andres ve og vel. I hvert fall fellesskapet. Hei, multiguru. Please, ikke drep meg. Kan vi teame? Ikke si at det er Martin og Mats igjen. Dere gjør jo ingenting. Den er grei. Oh. Sånn. Ja, jeg kan bare gjøre task. Jeg vet ikke om jeg orker å henge med den. Jeg vil ikke leke med dere. Ok, lysene. Det kan noen andre ta seg av. Så kan jeg være her og leke. Oransje død. Det er interessant. Det er faktisk interessant. Med en gang lysene går på, så er jeg klar. Kan noen ta på lysene, please? Takk. Hallo. Jaha. Hallo. Jeg satt med... Men hallo. Jeg og Isak satt på den der maskina som sjekker livet, og så så vi at multigure var død. Men jeg er ikke der. Isak var der, sant? Ja. Ja, ok, for Isak er siste jeg satt med multigure, det var bare det. Ja, fordi... Men hør... Det kan være Isak, fordi han kom jo fra venstresiden. Ja, det er sant, okay, men... Hør, kan jeg bare forklare det? Ja, snakk. Jeg dro ned der, jeg så impasta. Mats altså, følte meg ned. Vi støtte på Martin. Jeg ville slå følge med dem, men de drev og loka der, så jeg gikk til venstre. Jeg hadde en task på, hva heter det, midt ut på der med lava og greier. Så jeg gikk dit. Det var derfor jeg møtte der skilt på da, for jeg ville sjekke vitals, for da gikk lyset også. Så jeg vet at impasta var med multigure. Men er det noen... Hvor var siste stedet folk så multiguru? Det var i... Med siste jeg så han, det var i O2. Når meg og han gjorde kennisker. Du husker det, sånn? Hvor møtte jeg deg? I O2. Meg og multiguru gikk inn på canisters, og så bare forsvant du. Ja, du var der også, ja. Herlig. Ja. Ja, ok. Men da var det dere. Og så var impasta der også. Så kom han ned, så gikk jeg ut til høyre. Så da fortsatte du å være med... Impasta og Martin? Nei, jeg stakk fra de etter det. Men jeg har ikke sett multiguru etter det. Men Martin stakk fra meg også. Eller ramla han. Kan du forklare meg hele runden din på 20 sekunder, Isak? Min runde på 20 sekunder? Oh boy, dette er press. Kjapp. Jeg gikk... Hvor er alle dager gikk jeg? Jeg gikk opp og sikkert... Nei, det er ikke meg! Det er ikke meg! Jeg sverger! Nei! Jeg klarer jo ikke å fokusere på en ting! Jeg tror det er det ikke. Jeg tror det er det ikke. Nei, det var slemt. Du fleit hvis det kan. Åh, hjelp! Ok, meg og Lilleheim. Fokusere, Isak. Fokusere. Dette klarer vi. Jeg er en snik. Jeg er født. Jeg er født for øyeblikk som der. Ok, la meg fokusere. Ok, så gjør jeg den. Den skal man liksom snurre. Nå må jeg huske hele greia mi. Hvorfor gikk det igjen? Ok, suspekt. Jeg vurderer å kanskje bare ikke drepe noen her. Nå skal jeg se på denne. Hurra. Sånn. Alle sammen ser meg her. Oi. Unlå i oksygen. Kan jeg bare si en ting? Jeg er litt søs på multiguru fordi vi var sammen i et rom, og så stengte han dørene. Nei, jeg kan jo ikke stenge dørene. Jeg skjønte heller ikke hvorfor det er det. Jeg stod og gjorde task sammen med deg. Men på høyre stengte han jo det. Døra stengte like mye for meg som den gjorde for deg, kamerat. Du kan ikke stenge døra. Det kan jo kanskje være at imposter har bare tatt random dør, da. Du tror det nok, så stoler jeg på rød. Svenskan. Fordi jeg så han gjorde en task, og Barn gikk opp. Og jeg så faktisk impasta gå ned mot O2.
Men jeg gikk på motsatt side, jeg gikk til laboratoriet. Jeg gikk forbi X og møtte Isak og Multigru i laben. Hvilke var på venstresiden da? Det var Vegard og Skilpadda. Hvilke mer? På venstre sida? Ja, for jeg gikk venstre først, og så gikk jeg høyre, for jeg ville bare si om noen dår. Ja, venstresiden var det Impasta, Vegard... Altså, jeg gikk ikke venstre da. Jeg gikk til den der weather-noden utenfor Oxygen, og så gikk jeg inn for å ta en task i Oxygen, og så bare lå brun der. Men var det svensken jeg møtte med det der strømgreiene? Nei, jo, ja, jeg så en! Jeg så en! Jeg tror jeg vet hvem det er. Jeg må huske hvem det er. Fordi jeg så en, det var en som løp forbi meg når jeg løp ut av security der, eller borte ved Electrical. Så det var en som løp ned til Electrical, og det var den eneste personen som var i nærheten av en plassa. Ok, så da skal vi søse en eller annen da. Ja. Ja, det høres bra. Men jeg tror det var Seb. Hvem var det? Jeg hadde først en task i jo, det... Jo, det var Sebbe, Det var Rosa. Hør her. Jeg hadde først en task i der vi startet, ikke sant? Jeg vet ikke hva det heter, jeg. Og så løp jeg mot venstre, og så trodde jeg strømmen var gått, men så var det ikke det. Og så løp jeg helt bort til hjørnet der, for der hadde jeg en sånn task med sånne ledninger. Har dere ikke en forklaring? Har alle begynt å våte? Har alle bare stemt? Fordi vi må jo ikke stemme. Ja, våta imens han forklarte. Ja, ok. Greit. Fair enough. Den der er faen meg frekk, altså. Ja. Du var den eneste som var på siden borte fra Vegard, da, hvis ikke det var stemt. Kan være skilpadden også. Nei, jeg var på høyre siden. Ok, vi må få ut. Jeg føler litt for å få ut skilpadda og Vegard. Ja, du kan ta den. Sånn. Fikser vi noen greier her. Ikke noe stress. Sånn. What? Jeg visste det var Isak, Det cleaneste winnet i historien. Let's go! Isak, du følte etter meg, så jeg visste at du skulle drepe meg. Ja, jeg visste det også! Jeg fikk panikk fordi jeg ikke fikk gjort det tidlig nok. Men faen, det er ikke starten her, altså! Hvor tenner du meg når det er så mange igjen i delay? Alright. Nå er det på tide. Vet du hva? Jeg skal kverke skilpadda først. Jeg skal ta skilpadda først. Det er det første jeg skal gjøre. Jeg skal bare ta skilpadda. Please. Jeg har en task her borte. Hvor skal du? Jeg skal på upload først. Og please, jeg vil ikke miste skilpadda. Jeg håper ikke Herjus blir bøstet også. Der er skilpadda. Perfekt. Vet du hva? Da venter jeg her. Sånn. Går ned der. Shup. Perfekt. Står her og gjør sånn der hjul. Nei, vet du hva? Det har jeg aldri gjort før, så det er ikke... Saboterer lysene, så går jeg opp mot lysene. Ikke sant? De kan jeg fikse. Jeg her fikser lysene. Eller skal jeg bare drepe? Ja, for ikke. Det er like greit. Nå vet alle at jeg er på høyre siden, da. Alright, folkens. Oh, shit! Brøh! X ligger i det der lysrommet, der man fikser lysene. Jeg skulle gå og fikse lysene, så sa jeg klart. Det hjelper egentlig ganske lite. Spill ok, men jeg var med de der i ganske lenge. Ja, okay. Men de, dere to var jo nede i specimen, hva skjer dere? Ja, precis. Så jeg tror ikke Dari Diri og ikke spillpolisen, ja, det kan jeg vouche. Ok, men då är det self-report.
Nei, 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 nei. Jeg orker ikke der, jeg orker ikke der, jeg orker ikke der. Jeg var ikke på lysene en gang. Jo, men det må jo være deg og Grønn, da. En av dere, i hvert fall. Hæ? Nei! Eller, jeg har ikke tegnet på Herjus. Jo, for alle de tre var tydeligvis i specimen. Jeg har ikke sett Herjus i det hele gamet. Jeg skal være litt kjip nå, for at den eneste jeg ikke har sett nå, er faktisk Fredrik og Amarisak. Nei, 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 men du, jeg var jo akkurat der før deg på specimen rum. Tuller du? Jeg vet ikke. Diridari så jo meg. Ja, vi gikk med deg. Nei, tror det gikk. Jeg skipper det. Jeg skipper det. Nei, vi kan ikke skippe noe. Nei, det kan vi ikke. Det er svart, grønn eller... Kan vi please ikke ta meg først i hvert fall, fordi... Ok, jeg har lyst til å være med og bøste noen. Jeg er med på grønn, greit, men jeg har ikke lyst til å være snill gutt her og faktisk finne et like og reporte det, og så blir jeg kastet ut. Det føler jeg er dårlig gjort. Kan vi please ta noen andre først, i hvert fall? Grønn, da. Isak låter litt sus der, da. Jeg var på vei opp til... please, da, ikke meg. Jeg låter litt trist, snella. Ok, vi har et problem. Vi har et problem. Jeg aner ikke hvorfor jeg gjorde det der. Jeg throwet hele runden. Det var dårlig av meg. Det var veldig dårlig. Den må jeg ta. Spillpolitiet, du kan være mitt alibi. Hva i all verden? Stoler egentlig ikke på Isak. Det var det. Ja, jeg var med Isak nå, og han var så helt sikkert. Jo, han har jo ikke drept noe nå, fordi han er på kill cooldown. Nei, det kan ikke ha vært Isak. All verden. Hæ? Det kan ikke ha vært Isak. Får jeg ikke lov til å vende meg? Det er ikke noen som har dødd nå. Nei, det er ingen som har dødd nå, så det er ikke noe å hurra. Det er ikke noe stress med. Men er... Det er ingen som er død, det er ingenting som har skjedd, jeg skjønner ikke hva som... Nei, men han der Isak eller Vegard, det er jeg 100% på, men det er jo... Ja. Vegard tar jo initiativet og trykker på emergency button, og aimer det på han der Isak, og da føler jeg at det kan være Vegard i sånt fall, da. Vegard har masse hjerne, men jeg synes ikke vi trenger å skippe ut Vegard, nei, kive ut Vegard heller. På baksiden av det. Ikke stemme på meg, Vegard, fordi da ber du om brak. Da ber jeg folk om å stemme på deg også. Ok, vet du hva? Stem! Stem på Vegard! Okay, stem på er... Vegard! Ta den ut! Ok, da må Herjus ha vært riktig, ellers jeg spiller over nå. Men så spiller Isak, hvis dere stemmer ut med, ok? Ja, Fredrik, stem Vegard. Herjus var riktig. Hvorfor ler du når du snakker? Hvorfor jeg ler? Det er fordi det er gøy å spille. Nei, men ok. Vær mistenksom på Isak, med mindre spillet over nå. Da begynner jeg å lure. Folkens, kan jeg klare det her? Kan jeg klare det her? Hvordan gjør jeg det? Hvordan skal jeg gjøre det? Hvordan skal jeg gjøre greia? Kan jeg gjøre sånn? Var det en smart ting av meg å gjøre? Please? Kan jeg gå hit sammen med spillpolitiet? Vi må gå hit, spillpolitiet. Her må vi være. Vi må gå opp hit. Eller vet du hva? Diridari kan bli med. Hvorfor kan ikke du bli med? Kan du bli med opp hit? Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre nå. Jeg har ingen anelse. Bye, have a great time. Ok! Nei! Ser han ikke like? Ja! Nei! Det er kropp rett utenfor den reaktortingen til høyre, rett i meg. Det er ikke Isak, for jeg fulgte etter han hele veien. Ja, da er det self-report. Det er self-report. Confirmed. Det er ikke så... Altså, dere to... Nei. Spillpolitiet, vi vet det. Absolutt ikke. Nei, men har vi to imposters her, eller? What? Jeg var jo på venstre sida. Hvordan skal vi slå av reaktoren hvis ingen går på venstre sida og slår av den? Det var jo jeg. Det bare stemmer, Fred. Du er ute. Nei, vi var sammen. Nei, vi var sammen. Vi har tapt det her. Sorry, folkens. Helvete. Jævla dritt. Oi! Hvordan mister du den, Jonas? Ja, men Isak var jo helt... Han virket helt normal.
Du, han har ju tappat bort den i ett sekund i vart fall, det kan jag ju säga. Jävla ulv i fåreklär. Alltså, ja.